Hjertelig velkommen tilbake, kjære internett, til Carl spiller Minecraft på Hardcore. I forrige episode fikk vi endelig alt utstyret vi trengte til å besøke The Nether igjen. Og dette her er griseskummelt. Jeg er veldig redd for livet mitt nå som vi er her. Det er så mye her som kan drepe meg, og jeg vil ikke dø, naturlig nok. Der har vi en liten labertus som har gått seg bort. Jeg prøver i hvert fall å finne et sånt Nether Fortress. Og det har jeg fortsatt ikke klart å finne, nemlig. Og det er jo litt dumt. Sånn, egentlig. Men jeg vil prøve å finne et sted der jeg kan se litt langt. Der jeg kan se langt foran meg. Fordi det... Det er jo ikke vanskelig å få øye på et Nether Fortress når du først har sett det. Så... Det hadde jo vært fint å finne det. Sånn, egentlig. Skulle ikke gått ned her, tror jeg. Jeg angrer med en gang på at jeg hoppet ned der. Der, ja. Ok. Det var det jeg kom fra, ja. Dette her kommer til å bli en tulleepisode, men jeg surrer og tuller masse. Skal vi se. Jeg fortsetter ikke den veien her, for det var bare ekkelt. Det var bare skikkelig ekkelt. Netherrack er i hvert fall veldig greit for å transportere meg videre. Nå holder jeg shift, for sikkerhets skyld. Er det ikke noen sånne høye skrenter her som jeg kan se ned, ja? Det var liksom det jeg så etter. Jeg trodde kanskje det var det her, men det var det altså ikke. Skal vi se... Oi! Hvis jeg bare... Det kommer til å ende med at jeg bare graver meg bortover, tror jeg. Fordi det er kanskje det safeste å gjøre her nede. Her nede. I helvete. Tenkte han, mens han gravde seg bortover. Et mørkt sted der det ikke fantes spor av hverken håp, eller glede, eller moro. The Nether kalte de det. Men det var egentlig bare et pent navn for helvete. Der man skulle brenne i all evighet for sine synder som man ikke engang husket at man hadde begått. Og diverse. Her, det er jo ikke et forbannet Nether Fortress noe sted. Det var et... Jeg blir faktisk litt andpusten av å være nede i Nether. Det er litt merkelig, det. Det er jo... Det er ikke mye fysisk aktivitet å spille Minecraft, så det er litt merkelig at jeg blir andpusten, men... Det er jo det som skjer. Oi, der var det langt ned. Jeg skal ikke dette ned der. Hvis jeg dette ned der, så tror jeg ganske sikkert at jeg dør. Der er du, ja. Og du skal ikke skyte meg nå, for da blir jeg sinna. Bare så du vet, altså. Et klikker, altså. Men, hvis vi tar og bygger oss ut, så kanskje vi kan hoppe ned der borte. Vær stille nå. Vær stille! De der ghastene, de liker jeg bare virkelig ikke, altså de er så ekle. Og så er de skikkelig skummelige i tillegg, men hvis de treffer deg med den der flammekula, så er du veldig lett fucked. Og jeg har ikke lyst til å være fucked. Som dere kanskje forstår. Hvis jeg hopper der bort her nå. Ja, det var litt vondt, men jeg slo meg ikke. Jeg er en mann som tåler dette. Skal ikke grine av noe enkle skrubbsår. Det skal vi i hvert fall ikke gjøre. Den veien her har vi ikke gått, så vi kan jo gå den veien. Det var veldig mye pigmen rundt her nå. Ok, hvis vi bare velger å grave oss innover her, så tenker jeg, da er vi på god vei. Jeg må være litt forsiktig med ikke å gå for langt bortover her, for det kan jo plutselig hende at vi når på et stup. Det har jeg sett har skjedd med Bjørn, blant annet, i hans Let's Play. Altså Færavåg, Bjabbes la oss spille Minecraft. Han har... gått på noen smeller ved å grave sånn her et par ganger, har jeg sett. Og jeg nevner ikke det for å mobbe Bjørn, jeg nevner det rett og slett bare som en skrekkhistorie for oss andre. Sånn at vi ikke skal gå i samme fella. Ok, skal vi grave oss litt oppover kanskje? Det tror jeg er smart. Ok. Sånn at vi får litt overblikk når vi først kommer ut, hvis vi noen gang kommer ut. Ok. Åh, det er i hvert fall litt mindre ekkelt å være her under jorda, for det er ikke så mange monsterer som kan ta meg. Håper jeg. Nå hører jeg noe brann. Det betyr i hvert fall at bakken er... Oi! Der, ja! Der, ja! Nå er vi ute igjen. Setter vi opp noen fakler her, så ikke vi går oss bort. Ok. Jeg setter ganske mange her, bare fordi jeg er litt paranoid. Men, ja, sånn er det.
Ikke noe Nether Fortress, fortsatt. Dette er skuff. Dette er faktisk litt skuff. Jeg burde egentlig fått med meg noen sånne glowstones, for de er ganske fine. Med den texture packen her så er de ganske tøffe. Der var dead end. Men, men. Vi tar med oss noen sånne. Dam-di-da! Glowstone. De er jo, jeg tror, hvis ikke jeg tar helt feil, så er de bedre lyskilde enn det faklet der. Så de er faktisk beste lyskildene i spillet, hvis ikke jeg tar helt feil. Sleng gjerne inn en kommentar hvis jeg tar helt feil. Men jeg tror at jeg tar riktig, hoppå si. Sånn. Og sånn, ja. Det er sikkert nok. Vi trenger ikke så mange. Det er ikke sånn at vi kommer til å overleve lenger enn denne spillserien her. Det er for så vidt sagt hele veien, men vi lever jo fortsatt. Det er merkelig, altså. Jeg hadde aldri i verden trodd at vi skulle leve så lenge. Her står vi, her er vi, vet du. Gå rundt i The Nether med diamantsverd og diamantpickaxe og enchantments og alt mulig. Jeg er rett og slett litt stolt av at vi har kommet så langt. Det kommer til å bli ekstra hjerteskjærende da den dagen jeg endelig dør. Det kommer til å bli direkte trist. Jeg kommer til å bli litt lei meg nå, for nå har jeg fått litt, nå har jeg blitt litt glad i den verden her. Ups. Altså ikke i The Nether, for jeg kommer aldri i verden til å bli glad i The Nether, men... Men Minecraft-verdenen min, challenge accepted, som den heter, den kommer jeg til å savne den dagen jeg dør. Det mener jeg. Det er nesten jeg blir lei meg bare å tenke på det, men men. Der! Var vi ute. Men det er fortsatt ikke noen Nether Fortress. Dessverre. Men det er veldig langt stup. Og det er akkurat det jeg ikke ville ha, så... Så ja. Da går vi tilbake igjen. Fordi jeg har lyst til å finne noe som ikke er så veldig langt unna portalen min, for sikkerhets skyld. Fordi hvis det er veldig langt unna portalen min, så er det lett at jeg driter meg ut. Oi, se på klokka. Haha, litt forvirra. Det skjønner jeg godt. Men da fant vi ikke noe den veien. Så da får vi heller prøve å finne noe den veien. Jeg er klar over at dette er litt kjedelig, men jeg er bare nødt til å være litt på den sikre siden her, altså. Ta ingen sjanser. Annet enn de sjansene jeg må ta. Som er det å være her i The Nether i det hele tatt. Ikke gøy. Nå har jeg snart brukt opp min første pickaxe også. Åh! Oi! Hva er det for noe her da? Det er i hvert fall skumle lyder, som jeg ikke setter pris på! Så vi setter den der, for sikkerhets skyld. Og så går vi ned og kikker forsiktig på hva som befinner seg her nede. Sånn, da kan jeg komme meg opp der igjen. Setter vi en ny fakkel der. Ok. Vær så snill, Nether Fortress. Du glimrer med ditt fravær. Så fint om du kan glimre med ditt nærvær nå fremover. Det hadde jeg blitt veldig glad for. Det hadde jeg satt kjempepris på. Men det driter vel strengt tatt du i, for du er jo ikke en levende ting. Du er jo bare et fort. Og fort kan ikke være venner. Fort har ikke følelser, dessverre. Så det er ikke noe vits å snakke med dem sånn som jeg gjør nå. Dessverre. Dessverre. Men, nå må vi bare blokkere denne forbannet lavaen, for den vil jeg ikke ha her. Sånn! Der ble den borte, nesten. Ok. Dette her er så, det er så ekkelt å gå rundt. Jeg føler at hvor som helst kan jeg dø. Nå har vi gått for langt den veien her igjen, så... Så nå går jeg tilbake. Der, jeg må rett og slett ta The Nether med baby steps. Ok. Hvor er utveien nå, da? Det er jo så sinnssykt forvirrende her, også. Der. Dam, dam, dam. Og så er det opp her, tror jeg det var. Ja. Det var her jeg kom fra. Jeg går ikke så veldig mye lenger unna portalen min nå, altså. Det kan jeg love. Men da feiler vi med å gå den veien, også. Ganske hardt. Så da får vi bevege oss litt tilbake igjen. Jeg beklager hvis dette er kjedelig, altså. Men jeg er rett og slett veldig lite modig akkurat nå. Jeg er rett og slett ganske umodig, ganske redd. For mitt liv. Nå kommer det snart til å være så mange fakler at jeg ikke vet hva som peker hjem engang. Men, men. Nå vet jeg at jeg er sulten, så jeg skal spise snart. Men det er ikke emergency helt ennå. Puh.
Jeg har skuldrene helt oppi over huet mitt, er jeg sikker på nå. Det er så ekkelt å være her. Oi. Hvis jeg bare er litt forsiktig nå, slokker flammene litt. Kanskje jeg finner noe. Nei, det er liksom alt annet, men det er ikke noe fortress. Det er irriterende, altså. Der er portalen min. Det var en fin måte å komme seg tilbake dit på, kanskje. Hvis jeg bare gjør sånn, og sånn, og er litt forsiktig nå, så kanskje jeg kan komme meg og lage en liten snarvei. Dere som har sett skrekkfilmer vet at snarveier, det er aldri positivt. Stille med deg nå. Ja. Ok. Sånn. Nå holder jeg skift. Men er det nok å holde skift? Kanskje jeg skal lande på portalen min? Det virker trygt. I hvert fall sånn litt. Litt trygt er det. Ok. Ja da. Vi lever. Men nå skal jeg spise. Nå skal jeg spise. Spise masse mat. Sånn. Ok. Jeg må finne den der forbanna fortressen, altså. Ellers så blir jeg litt sinnet. Ikke på ordentlig, men jeg blir litt frustrert. Ok, nå har jeg vært der oppe. Jeg har vært der borte, tror jeg. Eller har jeg det? Jeg har ikke vært så mye her borte. Jo, det har jeg. Det har jeg. Hvor skal vi gå nå? Dette her, nå må jeg må liksom skjerpe meg litt, ellers så blir dette her en veldig kjedelig serie. Skal vi gå den veien her, da? Her er vi ikke gått. Nedover sånn. Nedover der og bortover sånn. Sa kjæringa. Og så banker de meg opp. Neida, de gjorde ikke det. Jeg bare tuller. Ok, sånn. Det er i hvert fall trygt å gå over lavaen der. Så trygt som det kan få bli å gå over lava. Ok, her borte da. Vær så snill å si at det er noe her snart. Det burde liksom ha vært noe her snart. Vært noe her allerede, egentlig. Synes jeg. De er vel ikke så sjeldne, er de det? Ikke noe her, nei. Nei vel. Den sanda, altså. Den er bare kjip. Den gjør at du går sakte. Mer av de. De dritter jeg også i forløpig. Og det ble ekstra høy lyd, for det var to av de. Å nei. Hvor er du? Der. Hvis jeg sikter på den, går det? Er det jeg må gjøre, at jeg må sikte med den rundingen? Nesten. Kom igjen nå, din støgge Kasper, det uvennlige spøkelse. Nei da, det gikk ikke. Ok, kom igjen nå. Nei, nesten. Kommer til å ødelegge alt jeg står på, vet du. Du kan bare gå og henge deg, altså. Det er møkkamonster. Nå bruker jeg snart pil og bue på deg. Du er advart. Herved advart. Ja da! Sug på den, holdt på å si. Det hørtes feil ut. Men her må jo komme noe nedover fortress snart. Jeg blir frustrert. Ok, her da. Har jeg heller ikke vært. Det jeg burde gjort er egentlig å samle mye mer obsidian, så jeg kunne lage en portal. Som en ekstra portal, for å komme meg hjem. Men det tenkte jeg ikke på. Det var jo sikkert det jeg skulle gjøre, før jeg dro til det nedover, som jeg glemte. Så, etterpå klok. Jeg kikker klokka med til jeg er ferdig. Oi. Nå håper jeg ikke jeg skadet en av de, for da blir jo alle sinnet på meg. Ekkelt. Ok. Nå er vi ferdig. Jeg skal være litt på overtid nå, men jeg må bare bygge over til den veien her. Nå tuller jeg fælt. Sånn. Og så. Sånn. Sånn. Sånn og sånn. Og sånn. Så er vi over. Her har vi heller ikke vært, bortsett fra der borte. Så vi har ikke turt å gå så langt ennå, men det er jo på sin plass, kanskje. Jeg føler i hvert fall det at jeg er på sin plass, og er litt forsiktig. Men vi lever utrolig nok fortsatt her nede i The Nether, i helvetesgrunnen. Så vi bare... Ja, jeg skulle så veldig gjerne finne et fortress i denne episoden her, men det kan virke som vi mye opp det, altså.
Jeg er nok litt for optimistisk her nede. Jeg er vel den eneste som kan gå ut i helvete og være optimistisk. Optimistisk. Der, hvor? Hvor er du nå, din gamle tam... Der er du. Alt for langt unna, det tør jeg ikke. Ok, men her er noe litt annerledes. Så det gir meg litt hopp. Det gjør det, altså. Sånn sand, nei, sånn gravel. Det er jo veldig litt spennende, men... Det er ikke så mye av det ellers. Fordi det er gravel, ikke sant? Ja, jeg tror det. Da gjør vi sånn. Sånn. Og bare bygger oss oppover. Og bortover. Da er vi veldig på overtid, men jeg klarer bare ikke å legge frem dette her, altså. Ikke nå. Ikke nå. Ok. Slutt å lage de lydene. Jeg kommanderer deg til å slutte. Som din verge. Eller noe sånt. Der. Ok. Her oppe. Si at det er noe her oppe. Vær så snill. Det er i hvert fall utsikt, om ikke noe annet. Ok. Her var det veldig bra utsikt, men det var jo ikke et eneste forbannet Nether Fortress. Det var noen lyse blokker der borte. Det var veldig rart. Men. Nei, vi får nesten avslutte. Så får vi håpe vi finner et Nether Fortress i neste episode. Vi kan i hvert fall håpe. Og håpe og drømme om det. Så tusen takk for at du fortsatt følger med. Og tusen takk Minecraft for at jeg fortsatt lever. Dette er rett og slett over all forventning, altså. Det må jeg si. Det har jeg sagt flere ganger nå, men jeg skjønner ikke at jeg fortsatt lever. Så det. Men ja, tusen takk for at dere så på. Tusen takk for meg. Og ha det bra, kjære internett. Så fort vi kommer oss opp her. Her var det jo ingenting. Så der oppe er utsikten. Ok. Vet du hva? Jeg klarer ikke å legge frem dette her før jeg kommer opp og ser utsikten. Jeg har så indre lyst til å finne det her forbanna Nether Fortress-tullet. Så her oppe... Oi, der var han, ja. Ja, men så hyggelig. Hvis jeg bare finner frem... Der! Og... Bam! Da avslutter vi etter at vi har drept han. Oi! Hoho! Det var flaks at vi fortsatt lever, tror jeg. Oi, den var skummel. Ok. Oi. Det var nesten jeg traff. Kom igjen nå. Ikke vær så pysa. Ikke vær så pysa. Snakker jeg om. Jadda! To the face! Ok. Nei, men da må vi nesten avslutte. Nå må jeg gi meg. Nå må jeg skjerpe meg. Og så må jeg rett og slett bare si at vi er ferdige, fordi dette begynner å bli alvorlig langt. Jeg må bare se ut, så jeg må se ut og se om jeg finner noe, fordi at jeg er så lei av å gå rundt aimlessly, som det heter, i The Nether. Nå har jeg ikke vært så flink til å sette opp fakler heller. Så det. Men ja, her oppe i hvert fall. Her er vi. Her er vi nå. Og nå skal jeg titte utover stupet her, og ikke finne en drit. Så bra. Å nei! Og nå, dette er skummelt. Jeg kan ikke dø nå, ærlig talt. Nei, men hva er det som skjer? Ok, nei, vet du hva? Nå må jeg rett og slett bare si at vi er ferdig. Og den kunne vært så nice. Den kunne vært skikkelig nice. Viljestyrke, altså, det er noe. Skulle ønske jeg hadde holdt på det. Nå må jeg bare drepe han, ellers så kommer jeg til å være nervøs frem til neste episode. Det er så close. Å nei. Det er så close, vet du hva? Det var nesten. Da tar jeg frem bua mi. Hvor er bua mi? Hvor? Der. Ok, der er bua mi. Sånn, ok. Nå gikk han da, så da det er det greit. Men! Da! Nå avslutter vi. Så da sier jeg tusen takk for at du så på. Takk for at du fortsatt følger med. Og takk Minecraft for at jeg fortsatt lever. Tusen takk for meg, og ha det bra! Subscribe!